Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, vi har startet et nytt år, og jeg og Guro har gjort litt forandringer om hvordan vi skal gå fram når det gjelder mat på mandag-videoene. Slapp av, det er fortsatt matlaging på mandager, men vi har noen videoer vi nå har lyst til å lage fast hver måned. Og dette er en av dem. Det er 5 middager for 200 kroner. Vi liker å gjøre det vanskelig for oss selv, da. Men vi hadde lyst til å ha en video der vi kan komme med billige middagsforslag. Det som er viktig å huske på her er at sånn som jeg og Guro har tenkt nå, er det jo ment for middager for to. Litt fordi at når jeg og Guro spiser middager sammen, så er vi to stykker. Når Guro og Petter spiser middager sammen, er de to stykker. Og jeg har bare gått av å lage middager til to stykker, for da slipper jeg å lage middag eller lunsj senere. Det kan hende du har nødt til å tenke litt annerledes hvis dere er flere i familien, eller hvis dere er personer i familien som trenger større porsjoner for å bli mette, for eksempel, så kan det hende dere må justere tenkingen litt. Det kan hende dere må gå opp til 5 middager under 300 kroner, men det jeg og Guro hadde lyst til å vise frem var kanskje måten å tenke på, og så gi litt middagstips da. I tillegg. Det første er at man må nesten se an hvor man handler hen utifra hva som koster hva hvor. Ble det riktig? Vi later som det ble riktig. Selvfølgelig, noen uker så kan du også være heldig å finne ting på tilbud som gjør at du kan jobbe det inn i middagsplanen som kanskje ikke hadde passet seg for under 200 kroner ved en annen anledning fordi det er for dyrt, men at denne uka er det 10 kroners marked eller hva det måtte være, så man har råd til det. Vi filmer denne videoen her i begynnelsen av oktober, og på Spar så var det 10 kroners marked, så vi har fått tak i noe der som kanskje hadde vært litt vanskelig å jobbe inn ved en annen anledning. Vi har kommet opp med 5 middagsforslag, som sagt, og vi har brukt 195 kroner. Så vi var 5 kroner fra 200 kroner, og det synes jeg var klapp på skulderen til oss. Jeg begynner med hva vi kjøpte på Rema. Det var bare én ting, og det var revet ost. Den skal vi bruke i to forskjellige middager. Rema har disse osteposene, du får det litt forskjellige varianter, de er fra Synøve, og de koster 30 kroner. På 10 kroners markedet på Spar så fikk vi en pakke med skiva sopp til 10 kroner. Passer perfekt, og igjen noe som vi skal ha i to middager. First Price ananas, 10 kroner. Den også kan du bruke i flere av middagene vi har planlagt denne uka her. Pose med First Price gulrøtter kostet 10 kroner på Spar. 10 kroner for to pakk med løk er jo også veldig bra, og da har du løk til andre ganger. Vi skal bruke den flere ganger i løpet av de 5 middagene. Og til slutt på Spar så var det 10 kroner for en pakke med kokt skinke som vi skal bruke til fredagsmiddagen. Resten har vi kjøpt på Kiwi. Vi tar for oss, la oss kalle det kjøttet først. Vi har en pakke med First Price kyllingkjøttdeig som koster 28 kroner. Og så skal vi gå tilbake til barndommen og bruke fiskepinner. Da kjøpte vi First Price fiskepinnene, for de er billige. De koster 19 kroner, og du får ganske mange, så det holder til to måltider, og det er det vi skal bruke det til. Og du kommer sikkert til å ha noen igjen for meg og Guro. Selvfølgelig er du flere i familien, eller noen trenger flere fiskepinner enn oss til å bli mette, så kan det hende de ikke holder like lenge, men du skal klare i hvert fall å få to måltider ut av den. Eldorado hakka tomater, 6 kroner pakka. Vi kjøpte 3 stykker, for det var det vi trengte. Og vi skal bruke det i to forskjellige middager. Tortilla lepser, First Price, 8 kroner for 8 stykker, noe som vil si at du betaler 1 kroner per lumpe. Og vi kommer til å klare å få 3 middager ut av den ene pakka, siden vi bare har 2 stykker. Lettrømme, 15 kroner. Vi trenger spaghetti, eller pasta, men vi har valgt spaghetti, for da får du en First Price pakke med 1 kilo spaghetti til 13 kroner. Vi skal bruke det to forskjellige ganger. Og til slutt, så har vi et isbergsalathode til 17 kroner. Nå har jeg rundet litt, og vi har ikke sagt ørene, men vi har holdt oss under 200 kroner. Så nå er det egentlig bare å starte uka og lage middager. Vi har ikke kjøpt krydder, ketchup. Det er ting vi regner med at folk har hjemme hvis det er noe de bruker hyppig. Så derfor så tenker vi nå bare disse tingene som man ikke nødvendigvis har alltid hjemme. Selvfølgelig kan det hende at noen av dere har masse hakka tomater i skapet, da sparer dere jo litt penger på å slippe å kjøpe det, og så kan dere kanskje legge de pengene over i noe annet. Vi kommer heller ikke nå til å si hvilken dag vi har tenkt hva til, for det må du nesten velge selv, men det er jo noe som blir en litt logisk rekkefølge, fordi vi bruker rester til middagen dagen etter. Vi har planlagt noe litt spesielt til fredagen for å gi litt fredagskos, men vi begynner med middag nummer 1, og det er en spaghetti bolognese.
Vår bolognese oppskrift er noe vi har kommet opp med selv, og vi skal bruke crockpotten, for det er veldig greit, for da lager det seg selv, og så slipper jeg å tenke noe på det. Jeg har kuttet opp 6 gulrøtter og 1 stor løk. Så bruker vi 2 av disse hakka tomatpakkene vi kjøpte. Det kan hende du må spe på med litt vann, men det ser man eventuelt etter hvert. Jeg har stekt kyllingkjøttdeigen litt på forhånd med litt pepper, men ikke helt til den er ferdig, for jeg gjør den ferdig oppi crockpotten. Rører litt. Siden jeg peppret kyllingkjøttdeigen litt, så har jeg valgt sitronpepper å ha oppi nå. Du velger jo helt selv hva slags krydder du har lyst til å bruke. Vi bruker også hvitløkspulver, men hvis du har lyst til å bruke fersk hvitløk i stedet, så kan du gjøre det. Her tar vi oppi ganske mye som vanlig. Til slutt, litt basilikum. Rører igjen. Jeg har fylt denne ene hakka tomatboksen med vann som jeg heller oppi. Og jeg putter oppi 2 laurbærblader. De skal vi fiske ut etterpå før vi serverer. Nå skal det få lov til å stå og koke på høy varme i 2 timer. Så skal vi ha oppi soppen, og så skal det få lov til å stå enda litt til etter det. Spaghetti bolognesen er klar. Det jeg har gjort nå er at jeg har tatt ut... Ja, for meg så holdt det med en tredjedel, kanskje en fjerdedel av bolognese-blandinga som jeg setter i kjøleskapet, for det skal jeg ha til en annen middag som dere kommer til å se om ikke alt for lenge i denne videoen. Men det må dere jo se utifra hvor mange som skal spise, men igjen, det jeg og Guru gjør i denne videoen er nå belaget på at det er 2 stykker som skal spise. Vi har kokt spagetti, og nå er det da egentlig bare å ha litt bolognese oppå spagettin. Er dette helt riktig bolognese-oppskrift? Nei. Men det er sånn vi lager den nå. Og så er første middagen klar. Vi er på middag nummer 2, og det er fiskepinner i wrap. Her er det veldig, veldig enkelt. Du tar en wrap, du har litt salat på, og vi har stekt fiskepinner, og så skal vi ha litt rømme på. Vi skal piffe opp rømmen litt. Som dere også ser, så har jeg piffet meg opp litt. Vi skal gå over til hva vi skal gjøre med rømmen. Ikke komplisert i det hele tatt. Jeg har tatt litt av rømmen i bollen, og så skal vi ha opp i litt hvitløkspulver. Vi kunne ikke ta det inn i budsjettet våres, men hvis du har litt sweet chili saus allerede i kjøleskapet, så er det også veldig godt å ha i rømme for å bruke på denne type dressing. Til middagen nå har jeg stekt 7 fiskepinner, og jeg tror kanskje det var 1/3 av boksen eller noe sånt nå, så du får ganske mange fiskepinner i disse first price-boksene. Selvfølgelig, stek mer hvis noen trenger flere fiskepinner for å bli ordentlig mette. Dette er jo også en veldig grei lunsj, men akkurat nå skal det jo handle om middager, så nå spiser vi det til middag. Vi er klare med middagstips nummer 3. Hvis dere hører oppvaskmaskinen, så beklager jeg, men jeg måtte sette den på, for nå var den helt full. Til denne middagen så skal vi bruke rester fra første middagen vi lagde, og det var spagetti bolognesen. Bare at vi skal bare bruke bolognesesausen, ikke noe spagetti da, selvfølgelig. Jeg tok ut litt av sausen, det jeg regnet med at jeg kommer til å trenge til en middag. Resten har jeg fryst ned, så jeg har til senere. Det andre du trenger er revet ost, litt av salathode og tortillalefser. Vi åpnet og pakket med tortillene i går. Det er jo i går når jeg... Dette filmer jeg nå dagen etter vi begynte videoen. Men så lenge du pakker tortillalefsene inn, så holder de seg selv om du har åpnet pakka. Så det vi skal lage er en quesadilla. Jeg har jo et quesadilla-jern. Hvis ikke du har det, så kan du bruke en borgrill. Du kan også, tror jeg, bruke toastjern. Det har jeg aldri prøvd, så det skal jeg ikke si 100% sikkert. Eller du kan steke det i stekepanna hvis ikke du har et av disse jernene. Det første vi begynner med er at du trenger 2 tortillalumper. Vi legger den ene litt vekk foreløpig, for vi skal begynne med bare en. Og der strøer jeg litt ost på. Jeg bare tar litt, men jeg liker å ha ost på begge sider, for da holder lumpene seg litt bedre sammen. Den mengden ost du skal bruke i quesadillaen din, del den i 2, og så tar du den ene halvdelen underst, og den andre etter at du har tatt på alt fyllet. Jeg beklager hvis det blir litt skygget akkurat nå, men jeg er her alene når jeg filmer det, så jeg får... Jeg må nesten peke kamera nedover, men nå har jeg lagt på litt ost. Og da fortsetter jeg med å legge på bolognese-sausen. Og da kan du jo ha i så mye eller så lite fyll du bare vil. Og når fyllet er på, så strøer vi over litt mer ost. Tortillajernet jeg har fikk jeg i julegave av mamma for 2 eller 3 år siden, tror jeg.
Jeg husker ikke helt hvilket år det var, men det er bare delt inn i disse pizzabitene, som jeg liker å kalle det. Noe som vil si at det gjør det veldig enkelt når jeg lager quesadilla i det, men du kan fint bruke en bordgrill også. Når jernet er varmt, så er det bare å da opp, gjøre sitt beste og løfte den over. Og lokke igjen. Jeg får ikke lokka helt igjen med en gang, men da bare så jeg holder på den litt. Da er quesadillaen ferdig. Jeg har halve på fjølet her, og halve på tallerkenen. Jeg kan ikke helle på. Jeg har også skjært opp litt grann av salaten som vi brukte til fiskepinne-wrappen, eller hva vi skal kalle det. Og litt av rømma som vi også hadde der. Så jeg har ikke brukt noe her som ikke vi har kjøpt inn til videoen. Vi har jo planlagt sånn at vi kunne bruke det til flere av måltidene. Så middag nummer 4 så skal vi bruke spaghetti, fiskepinner og ketchup. Ketchup er jo en av disse tingene som vi tenker at man har i skapet fra før, hvis det er noe man bruker, og hvis man ikke bruker det, så bør man jo ikke ha det på den retten her heller. Nå har jeg tenkt litt, og vi har kommet opp på litt råd og tips vi har lyst til å gi dere. Hvis dere skal gjøre det her, så lønner det seg å gjøre det første uka i måneden. Det her var siste middagen vi skal bruke spagetti til, men vi har gått over halvparten av pakka igjen. Og da kan jo den strekkes ut resten av måneden. Vi har også brukt nå 7 fiskepinner til, noe som vil si at vi har til sammen brukt 14 fiskepinner. Vi skal ikke bruke fiskepinner mer, og det er i hvert fall halve boksen igjen. Noe som igjen betyr at da kan man bruke det resten av måneden. Så det er jo helt klart ting man kjøper til denne videoen her, som vil rekke lenger enn bare denne uka, for da har man litt å gå på. Det kan til og med være det at man kanskje har ting i skapet, sånn at det er enda mer spagetti igjen når neste måned begynner, og at man faktisk da kan videreføre noe av det man har handlet i nå til neste måned. Og så slik kan man spare litt inn på det. Kanskje man får kjøpt seg litt ekstra grønnsaker hvis det er det som man har lyst til. Det måltidet her er superenkelt. Det er bare spagetti og fiskepinner. Har du lyst til å ha litt løk hvis du har det igjen, steke det ved siden av sånn, så gjør man det. Man kan selvfølgelig også rive gulrøtter, for det har man jo mer igjen av. Altså man velger helt selv. Jeg er en simpel person. Sånn egentlig. Og spagetti, en lite protein og ketchup, det er alt som skal til for meg egentlig. Jeg synes det er kjempegodt. Velkommen til siste middagen. Det er fredag, og vi hadde lyst til å prøve å få til å planlegge noe som var litt fredagskosaktig, så vi har valgt å lage pizza, men det blir tortillapizza. Så på et stekebrett her, så har jeg en av tortillalumpene som vi brukte noen av tidligere. Vi har brukt den både til fiskepinne-wrappen og til quesadillaen. Og nå er det da å bruke de to siste til pizza. Jeg kommer bare til å lage en, for nå er jeg alene her igjen. Det er derfor jeg filmer litt. Det står veldig stille fordi jeg filmer alene. I tillegg til da resten av tortillaene, så skal vi også bruke hakka tomater som pizzasaus. Jeg skal bruke noe av den kokte skinka som vi hadde kjøpt en pakke av. Jeg har valgt å bruke 4 skiver kokt skinka, og så er det 7 skiver, så jeg kan ha noe til pålegg. Jeg har cirka en kvart løk, og resten av soppen som vi hadde også. Og til slutt så har vi jo denne pakka med ost som vi åpnet til når jeg skulle lage quesadilla, så vi skal også bruke litt av den. Det kommer til å være mer ost igjen, så det kan du da ha til noen andre middager i en annen uke. Og da er det egentlig bare å sette sammen pizzaen. Vi begynner med å ta tomatene på tortillalumpa til å begynne med. Du kan selvfølgelig også ha på litt krydder hvis du vil det. Har du litt ketchup i skapet, så kan du kanskje blande ut tomatene med litt ketchup. Eller tomatpuré for den saks skyld, hvis det er noe du alltid har i skapet. Til å eventuelt tjukne tomatene litt. Jeg lurer på om jeg har lyst til å strø på litt hvitløkskrydder etterpå. Neste jeg putter på er løken. Akkurat rekkefølgen på hvordan du legger ting på pizzaen føler jeg at det er veldig individuelt. Noen liker å legge osten på først, andre liker å ha fylle på osten på toppen. Noen liker å ha ost og kjøtt underst, og så legger man grønnsakene kanskje på toppen. Gjør akkurat sånn som du vil. Jeg velger å bruke litt hvitløskrydder nå oppå løken og sausen. Elsker alt som har med hvitløk å gjøre. Så legger jeg på skinka. Kan man få for mye skinke? Hvem vet? Sopp. Og litt ost. Pizzaen skal inn i ovnen. Jeg tar den på 200 grader i cirka 10-12 minutter. Jeg må sjekke litt underveis hvordan det ser ut, men jeg tror det kommer til å bli noenlunde grei tid. Musikk
Det var 5 middager for under 200 kroner. Vi brukte 195 kroner som vi nevnte i førsten av videoen. Har dere tips til andre billige middager, så kom gjerne med dem i kommentarene under. Som vi sa også tidligere i videoen, så er det her nå en video jeg og Guro skal legge ut en gang i måneden. Så en video i måneden kommer til å bli dedikert til 5 billige middager for 200 kroner eller under. Det er litt av en utfordring har vi funnet ut, men vi sitter nå og prøver å komme på litt ideer, så derfor så vil vi jo gjerne høre fra dere også hvis dere har noen billige middagsforslag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!